Ok. Nå filmer jeg. Nå er det kommet, sånn. Filmer du nå? Du må filme. Ja, du må filme. Ja, jeg filmer, jeg. Nei, det er noe bra med dette greiene her. Jeg heter Ole. Nå skal jeg boblebadet for første gang i år. Det er det første bygget oppfitt i fart. Alvor og bra alfaret. Kjenner du på teppen? Ja, nei. Ja, det er noe bra med Modik. Så er det bare å sette seg ned på... Nei, det er noe bra med Modik. Eller? Så er det bare å... Og det er sånn, så blir det ganske kort og farlig å få til noe, kjenner jeg. Nei, det er noe bra med Modik, eller? Skjønner dere at det... Nei, altså... Nei, det er noe faktisk som leter her, må skreppe litt på brystbåret da, man. Nei, det er noe... Så er det... Nei, det er noe bra med Modik, eller? Blokket er heldigvis, fy faen, det var jævlig. Nei, altså, det er noe... Se da, tanken har spredt opp. Det er noe bare sånn det er, eller? Nei, altså... Herregud!